Vi befinner oss i Våg kommune. For fjerde år på rad er Våg kåret til Norges beste kommune å bo i. Her opplever man voksende økonomi, økt tilflytning, innbyggerne er mindre syke, og kommunen skårer høyt på trivselsbarometret. Hvordan har dere lyktes på så mange felt? I menneskers liv så er helse og trivsel helt sentralt for at vi skal fungere. Om man legger disse tankene til grunn for samfunnsbygging, så kommer det en del naturlige positive effekter av det. Du får det til å høre så lett ut. Nei, det har vært en lang vei å gå, men det visste vi fra starten av. Langsiktighet, det er selve kjernen i folkehelsearbeid. Og samtidig så er det krevende for politikere å tenke langsiktig. Fordi at velgerne, de ønsker raske resultater. Det handler om å innfri. Du sier at god stedsutvikling er god folkehelse. Ja, vi tilrettelegger for gode møteplasser og planlegger for det uplanlagte. Møter mellom folk, spontan utfoldelse, lek. For de menneskene, de endrer ikke livsstil fordi de får beskjed om det. De endrer livsstil når forholdene oppfordrer til det. Folkehelse, det handler om summen av påvirkninger i hverdagslivet. Ikke bare hva du spiser og drikker og hvor mye du trener. Innbyggere er en ting, men er ikke også kommuner ofte ganske seie og tungrodde når det kommer til omstillinger? Det er ikke omstillingen som har vært målet, det er arbeidet og visjonen som har presset oss til å tenke på nye måter. Evne til samarbeid, det er det viktigste verktøyet for å skape gode liv for innbyggerne. For at byer, de skal få oss til å bli lykkeligere, de skal få oss til å leke mer og leve lenger. Og byer som oppfordrer innbyggerne sine til å bruke parker og grøntarealer og aktive transportmidler, de høster økonomiske og menneskelige gevinster. For at mange små parker er jo bedre enn få store, og er avstanden til parken kort nok, så brukes den oftere. Dessuten så hjelper det jo med smarte løsninger som gjør det enklere å bruke stedene. Så for eksempel så kan du lade opp mobilen din, eller hvis du har lyst til å jobbe med laptop, så kan du bare koble inn maskinen din der. Altså, dere snakker om oppgradering av eksisterende områder i samarbeid med borettslag, frivillige organisasjoner, næringslivet. Men det er klart at en slik satsing koster. Ja, men vet du, i ettertid så tenker vi at vi ikke hadde råd til å gjøre noe annet. Altså, økonomien, den er bedre enn noen gang, og vi ser at vi har laget et kretsløp som gagner oss selv. For eksempel de som fullfører videregående skole, de reiser ofte ut og studerer, og når de skal etablere seg for barn, så kommer de tilbake og tilfører kommunen verdifull kompetanse. Og derfor har prosjekter rettet mot barn og unge vært så viktige. De er vår fremste fremtidige ressurs, og investeringer vi gjør i dem, det skal stå i forhold til det. Og på sikt så vil jo dette være med på å utjevne sosiale ulikheter ytterligere, og det kjenner jeg veldig stolt av å ha vært med på.